De fleste av oss er opptatt av å holde seg sunne og friske. Å finne balansen mellom det vi spiser og hvor aktive vi er derfor viktig. Men det er også viktig å finne balansen mellom hverdag og kos. Du bør være bevisst på hvor mye sukker maten du spiser inneholder, og hvor mye som kommer fra tilsatt sukker. Frukt, bær og melk har et naturlig innhold av sukker, men det er ikke det sukkeret vi har anbefalt å redusere. Det er fordi melk, frukt og bær også bringer med seg viktige vitaminer og mineraler som kroppen vår trenger.